Men det er liksom snakk om nå, det har ikke stått for alene, det samarbeid med blant annet Trygg Galmøy og Harald Martens og flere. Jeg vil ikke snakke om kan vi regne hvordan hjernen tenker, men vi tenker litt mer på hvordan kan vi hjelpe hjernen å regne. Og det viser at hjernetyper har mye å si hvordan vi bør lære et fag som statistikk. Vi har vært i samarbeid med Renate-senteret, en Helge Drovold i Trondheim, som forsker på mattevegring, og han har funnet at vi har mange forskjellige typer hjerner, og de prikkene som kommer opp her, det liksom studenter ved Ås, alle slags typer hjerner. Og når vi kommer videre nå, så skal vi se at vi hjelper med samarbeid med han Harald Drovold i Helge Drovold i Trondheim, så skal vi prøve å få lære hjerner å regne, og hvor mange i salen skjønner hva som står her. Opp med hånd. Sånn lærte vi statistikk før. Men svaret er altså, den ligningen var en måte å finne ut hvordan skal vi finne en linje som passer best til en sverm med data. Lineær regresjon, minste kvadraters metode. Er det sånn vi bør lære bort? Minste kvadraters metode til ulike hjernetyper blant studenter. Vi har noen som mer visuelle i sin innlæringsform, og kanskje en sånn app som det her, som viser rett og slett at minste kvadraters metode, det går ut på å justere på linja, slik at summen av sånne firkanter blir minst mulig. Mye enklere å forstå enn en sånn form. Han Helge Brovold i Trondheim, han har hjulpet oss med å personlighetsteste 100 av mine studenter i Stat 100 i vår. Og her min diagnose, forresten. Dere ser, det ser ikke bra ut. Men hvordan gikk det med de her 100 studentene? Jo, det viste at det vi trodde på forhånd var at de her som elsker former, de gjorde det faktisk ikke best. Det var den jordnære følsomme studenten som gjorde best. Forvirret kunstner var fortsatt forvirret. Men det her kanskje et tegn på at vi har nådd litt videre i stat 100. Vi når flere enn formelenskene. For det jordnære følsomme, hva skal vi gjøre for å hjelpe dem videre? Jo, de trenger gruppearbeid. Og hva mer moderne enn sosialt nettverk for å drive gruppearbeid? Stat 100, og Matt 100 også, vi har laget Facebook-grupper. Kan vi løse oppgaven sammen? Har noen som har svaret, og så videre, kan vi hjelpe dem. De jordnære har også behov for visualiseringer, spill for innlæring. Noen har kanskje hørt om Gomt i HG, er en web-app som vi har laget, som kan gå inn og spille web-app. Og en kan rett og slett se at svaret blir det det blir, før vi viser former etterpå. Ingeniørene, de har det egentlig ganske bra, men vi har laget et skreddersydd statistikkverktøy, for ingeniører, de trenger verktøy å jobbe med, tekniske oppgaver. Her har vi laget en egen UMB-meny i statistikkprogrammet. Gi dem det flere. Ikke så synd på ingeniørene. Og noen har gått av repetisjon. Det er nå forvirrede kunstnerne, for eksempel. De dagdrømmere, de detter ut av forelesningen hele tiden. Så de må få repetisjon. Jeg hadde en jente på forelesning sist. Hun sa, jeg sitter og ser på videoen min, unge. De trenger også instruksjonsvideoer for å lære hvordan gjør vi ting i statistikkprogrammet. Her er jeg laget video ved hjelp av noe som heter Camtasia, og det har jeg fått veldig god hjelp av Mike Holden og administrasjonen til å lage sånne videoer. De sitter og kikker på. Det er ikke så mye. Forvirrede kunstnere, de er også såkalt kontekstuelle i tenket sin. De må se helheten før de går inn på detaljene. Så jeg lager helheten til dem i stat 100, sånn ser det ut. Kan vi zoome inn på det vi vil etterpå? Se en god høre sammen, for hvis jeg får del av hverandre, så skjønner vi ingenting. Er du kontekstuell, eller er du digital? Så du L-en først, eller så du D-en først? Eller D-en først? Så du D-en først, da er du digital. Så du L-en først, så er du kontekstuell. Da ser du helheten før D-en. Mange så L-en først. Forvirrende kunstner. Tør du ikke spørre i timen? Det er 400 studenter der. Send en tweet.
det melding til foreleser. Vi prøver å ta inn nye teknologier for å lære og forbedre undervisningen. Vi interessert I å nå så mange som mulig, send spørsmål, og dessuten så får vi kontinuerlig feedback og evaluering hele tiden under timen. Nei, ikke stå det I denne tiden. Men hvor går vi videre? Revolusjon innen universitetssektoren. MOOC, Massive Open Online Course. MIT, Harvard, Stanford. Nettbaserte kurs med 100,000 studenter verden over. Hvor skal UMB liksom, greie det her? Første MOOC på I Norge kom på NTNU nå I år. UMB online, spør vi? Henger vi med? MOOC og alt sånt? Revolusjon, sier noen. Hype, sier andre. Tør vi å la være å henge med I undervisningen? Kanskje vi må henge med, ellers går det som med god dag. Vi henger med. Hvordan fremtiden på UMB? Universitetsavisen spår universitetsdød. Tør vi å la være å henge med? Vi, jeg tror ikke det. Men, vi kan selvfølgelig prøve å finne vår egen lille nisje på oss, som gjør at vi kan sitte og ja. Tør vi? Skal vi snu alt på hodet? Bør vi henge med? Kjør debatt. Skal vi henge med? Vi har lagt ut masse videoer på nett av forelesninger. Trygg Valmøy var første på nett med videoer. Vi prøver å henge med I MOOC-ene. Og her en liten kode som du kan ta opp din smartphone av personen. Smarttelefon, skanne og få din presentasjon her. På din egen maskin.